Jeg Filip Johansen Nesgaard, spiller fotball på Fredrikstad fotballklubb. For 2 år siden kom jeg inn på juniorlaget til Fredrikstad og gjorde bra sesong der. På treningene så er det, ja, vi møter opp klokka 9 på morgen, spiser frokost og begynner treninga 10:30. Mye på fotball på TV også. Så har jeg alltid sett på favorittlaget mitt, Manchester United, som er jo selvfølgelig en drøm jeg har om å spille her.